Og så begynner vi med lite strøm. Wow! Kjempebra, Nelly! Superbra! Det er du som er den beste og den mest rutinerte YouTuberen. Vent på å filme en time. Og så... ja. Så er sola borte. Det er den timen har gått over, for å si det sånn. Drittliv. Hallo, folkens! I dag så kommer det en litt mer video. Jeg har ikke planlagt helt hva jeg skal si enda, så jeg tar det egentlig litt som det kommer. Det er jo ting jeg har satt meg mening om oppi hodet mitt. Så det popper frem litt etter litt, tenker jeg, så let's roll! Ok, hvor faen skal jeg begynne? Jeg kjenner jeg begynner å bli drittmøkk. Gluta lei av kommentarer som du er et dårlig forbilde, du må slutte å snuse, du må slutte å drikke cola så mye, du må slutte å reklamere for snus for nyåringer, og bla bla bla. For det første så er jeg veldig usikker på hva slags type publikum jeg egentlig hiver meg etter og satser på. Men vi kan vel alle agree litt med at det er en litt eldre generasjon med tanke på språkbruket mitt, med tanke på måten jeg snakker på, med tanke på måten jeg formulerer meg på, og så videre, og så videre, og så videre. Jeg synes det er kjempehyggelig å ha 12-åringer på kanalen. Det er absolutt ikke noe gærent med det. Men når ting blir slengt, altså jeg vet det. Jeg er en offentlig person, og jeg skal ikke klage. Ja, jeg er en offentlig person, og jeg skal tåle litt dritt. Men det betyr for faen ikke at jeg ikke kan klage over det. Sier dere ifra, så sier jeg ifra. Jeg fikk en kommentar, ja, det begynner å bli en stund siden, men det var en sånn ærlig, fin kommentar. Der var det en som sa, hei Nelly, jeg liker deg kjempegodt, men jeg får dessverre ikke lov til å se på videoene dine, fordi du banner. Det er helt greit. Det er kjempegreit. Tusen takk for at du sier det, i stedet for at, åh, du er så dum. Du er kjempedårlig forbilde fordi du banner. Tro meg, med en gang du har fylt 12-13 år, så begynner du å banne selv. Alle banner. Det er sånn det kommer til å være. Alle banner. Selv om de ikke viser det på YouTube, alle banner. Derfor så synes jeg det er så fucked up at 10-åringer skal komme og belære meg hvordan jeg skal drive min egen kanal. For fuck no! Det skjer ikke. Sorry for at jeg er en sinnssyk bitch akkurat nå, men jeg blir bare så møkk lei av at barn skal komme og fortelle meg hvordan jeg skal drive min egen YouTube-kanal. En ting jeg er veldig, veldig uenig i, det er store YouTubere, eller store bloggere, som får slengt dritt etter seg, fordi at de er en offentlig person. Fordi at når man er en offentlig person, så blir man automatisk et forbilde. Ja, det blir man. Men man skal ikke tenke det at, ok, alle store personer, hvis du har lyst til å bli noe stort, så må du viske vekk den du egentlig er, fordi du kan jo ikke være et dårlig forbilde. Noen er nødt til å kunne være seg selv. Noen er nødt til å kunne banne, hvis de trenger å banne. Ikke det at noen trenger å banne. Jeg har dårlig ordforhold, og det er bare sånn det fungerer for meg. Men du kan ikke sitte og si det at når du blir et forbilde for noen, så må du automatisk snu om språket ditt. Det er fucked up. Det er fucked up. Ja, jeg har dårlige livsvaner. Ja, jeg banner. Ja, jeg spiser usunt. Ja, jeg viser meg BH på YouTube. Ja, jeg viser hår under arma. Ja, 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 ja. Ja, jeg raper på kamera. Jeg har ikke prompa enda, men det kommer vel. Og det er en type kommentar som irriterer meg så jævlig mye, og det er den der, slutt å snus. Lik kommentaren hvis du vil at Nelly skal slutte å snuse. Altså, ok, misforstå meg rett. Jeg synes det er hyggelig at dere bryr dere. At dere vil det beste for meg. Tommel opp, supert, kjempebra. Men jeg vil ikke at dere skal bry dere på den måten, fordi det blir veldig, veldig slitsomt for meg. For det er ikke bare du, eller bare du, eller du som skriver det. Det er det er så mange. Og det blir, det hjelper ikke. Jeg kommer ikke til å slutte å bruke nikotin fordi barn blir sinte, eller at barn synes at det er ekkelt. Fordi jeg merker at det er barn som skriver disse setningene her. Ingen personer over 16 skriver, slutt med snus, like hvis hun er enig. Ingen. Derfor så har jeg tenkt veldig mye. Jeg har snakket med en spesifikk YouTuber ganske mye om det her. Hva slags publikum jeg har lyst til å rette meg etter. Og jeg har bestemt meg for at jeg vil rette meg etter de eldre seerne mine, som jeg har nå, og bygge videre på de, og få en litt større base av eldre mennesker. Og det er ikke det jeg sier at dere under 16 år ikke er velkomne. Absolutt ikke. Men jeg kommer ikke til å gjøre what's on my iPhone. Jeg kommer ikke til å gjøre what's in my makeup bag. Ikke det at det er barnerelatert, men altså dere skjønner hva jeg mener. Altså jeg vil ikke være en hvordan skal jeg forklare det her? Jeg vil være en YouTuber som kan skru på kamera, der jeg kan si alt, der jeg kan vise snusen min, selv om det er ekkelt. Ok, kanskje jeg ikke trenger å snuse på kamera, men jeg kan snakke om at jeg gjør det, ikke det at jeg snakker om det, ja. Men jeg vil bare ha et kommentarfelt der folk ikke skriver din bøgetiss eller din bæsj.
eller åh, slutt å snus din tissepromp. For det er sånn, ingen finner det frastøtende. Trust me. Hvertfall ikke når du er 23 år gammel. Og jeg vet ja, at man må regne med alle slags type kommentarer, for jeg vet at jeg har snart 30 000 mennesker som abonnerer på meg, og jeg vet at over halvparten av de er mellom 13 og 17 år gamle. Men når du er 13 år, da burde du begynne å bli såpass voksen i hodet at du ikke skriver liksom sånne ting. Jeg vet ikke helt hva denne videoen her blei til. Jeg vet at jeg høres veldig bitter ut for sånne teite, barnslige kommentarer. Men jeg vet samtidig også at jeg må på en måte live with it, fordi jeg er en offentlig person. Men hvor langt skal man live with it? Ikke at jeg trakasserer meg på en måte, det er bare jævlig slitsomt. Jeg vil bare liksom finne en rive hvor det står shit kids, og så vil jeg bare dra den gjennom alle abonnentene mine, sånn at alle bare sortere litt, skjønner du hva jeg mener? Men jeg merket at mye av det her kom etter videoen med Dennis, og det er veldig, veldig mange nye gutter på den kanalen her. Hva er det å gjøre med det liksom? Det er veldig hyggelig å ha gutter, jeg synes det er dritkult. Så det er ikke meningen å være super bitch fittetrynne, men jeg kommer ikke til å slutte å banne, jeg kommer ikke til å slutte å snuse, jeg kommer ikke til å slutte å drikke alkohol på livestreamene mine. Sånn er jeg! Og hvis du ikke får lov til å se på meg, eller hvis du ikke liker meg, så er det helt greit. Det er helt greit. Da trenger du ikke abonnere på meg. Det er veldig vanskelig å lage videoer som tilfredsstiller såpass mange mennesker. At alle videoene tilfredsstiller alle mennesker. Det er umulig. Så klikk deg inn på en video du synes høres morsom ut. Hvis du vil ha en alminnelig video og se på en Snapchat Q&A. Hvis du føler du får noe ut av meg der. Jeg vet ikke om jeg skal kanskje slutte med det. Altså, det kommer til å bli litt forandringer på kanalen. Og jeg vet nå at det kommer til å komme veldig mange sånne kommentarer som jeg nettopp har sagt. Men da vil jeg bare si fra til dere at da kommer jeg til å luke dere ut. Da kommer jeg til å trykke på en knapp som gjør at dere ikke har noen mulighet til å kommentere på videoen min igjen. Ja, det er kjedelig, men jeg vet at dere som skriver det på denne videoen her, kommer til å gjøre det bare på pur faen. Og det gidder ikke jeg. Da gidder ikke jeg gi deg pleasuren til å kommentere. Ok? Is it a deal? Ellers så har jeg ikke noe mot kritikk. Og hatkommentarer i seg selv er en greie. Men når det er liksom sånn bæsjetiss og slutt å snus og sånn, så er det sånn... Da vet du at de er ti, liksom. Men ikke vær sur på meg, dere. Jeg prøver, men jeg bare, jeg vet ikke. Det er bare irritert med en stund, da, hvis du skjønner hva jeg mener. Men hvis dere er enige, så klikk på tommel opp. Hvis du er dritsur og synes jeg er stygg i dag, fordi jeg blant annet ikke har på meg mascara, så trykk tommel ned. Det er helt i orden. Så snakkes vi igjen på torsdag. Hva synes dere forresten om at jeg har blitt flinkere til å laste opp oftere? Creds? Jeg trenger creds for alt for å følge meg. Bare følg meg. Håper dere likte videoen. Hvis dere likte, gi den en tommel opp. Og så snakker vi i neste video. Hei da!